Ja, hej mine venner. Dette en kunstutstilling I Rio Albarregas I Merida. Det Knut Larsen som en ekspert på å lage fantastiske bilder. Bare se på dette bildet. Altså, det jo bare... Det bare sånn slime I Rio Albarregas ser ut. Så nå skal vi tilbakeføre kunsten til der han hører hjemme. Nå skal slim forbli til slim. Hva gjør vi ikke for kunsten? Thank you.
Albarregas fungerer med kvelden. Nå sitter det fast. Nå sitter det fast.